Her sitter en butikkansatt i Henan-provinsen i Kina som skal få seg en skikkelig overraskelse. Plutselig falt taket rett ned i hodet på han. Etter ulykka trenger han hjelp til å komme seg opp fra ruinene. Butikkeieren Liu fortalte senere at supermarkedet ved siden av hadde vært under oppussing i en uke, ifølge Camera One. Han hevde at oppussinga var årsaken til at taket falt ned. Mannen måtte sy 5 sting i hodet etter ulykka, men ingen skal være alvorlig skadd.